Da var vi til slutt med hovedtreneren til Arne Bjørnar, Remi. Det har vært en liten treningsøkt i dag. Hvordan synes du de få jentene som var der var det? Nei, vi gjør det som vi kan gjøre, og prøver å holde i hvert fall litt av fotballaktiviteten i gang og følge de reglene som er nødt til å følge. Hvordan står det til med jentene dine, både her og de som er i utlandet? Nei, vi er jo litt spredt, så noen har jo individualisert treningsprogram, og så har vi noen Facebook-ordninger der vi kjører live trening. Så treningsprogrammet prøver vi å optimalisere etter de forholdene som nå ligger til grunn. Det ble jo sendt ut en del treningsalternativer fra forbundet. Hvordan er det å legge opp sånne treninger som det er? Du må jo være litt kreativ, og du blir kanskje litt enkel og ensidig i treningsarbeidet, men vi savner fotballen og håper vi får lov til å trene normalt igjen snart. Ja, for nå har det altså vært lukket ganske lenge, og nå har regjeringen begynt å åpne så smått igjen. Vi hørte på nyheten i dag at de har åpnet for noen grupper i mindre og litt mindre avstand. Og 15. juni så kommer det også en enda bedre forklaring for dere i idretten om hvordan det skal skje fremover. Hva tenker du om det? Ja, altså, vi følger jo selvfølgelig de rådene og tiltakene som kommer. Og så er det jo sånn som du sier, det har kommet en liten justering nå i forhold til fra 2 meters avstand til 1 meters avstand. For oss så betyr det ikke det så veldig mye. Serien, hvis det skulle bli mulighet for å spille fotball i en enkelt serie, ingenting annet, hva tenker du? Nei, vi er klar for det, og det er vel kanskje det som er mest rett å gjøre nå i form av hvor mange måneder igjen det er av året. Så en vanlig serie med 18 kamper og vanlig opp- og nedrykk, det er vel kanskje det som er tilsynelande at han er riktig å gjøre, men så vet vi jo ikke helt enda hvor tid vi skal få lov å begynne å spille disse kampene, så vi får egentlig bare vente og se. Sånn økonomisk så hører vi jo at flere klubber de blør i dag, de sliter, mens noen klubber faktisk holder hodet over vannet. Jeg leste i en artikkel i går om at blant annet dine kollegaer i Sandviken, de hadde penger, og dere har penger, men dere går i null. Hva tenker du om sånne situasjoner? Nei, altså, klubb og økonomi, da må nesten klubben svare på. Jeg vet hvertfall at vi har gjort noen tiltak for å bedre vår økonomiske situasjon i den situasjonen som vi er i. Og de tiltakene har vært bra, og vi må sikkert fortsette med noen av de i stund til for å hamne i null, sånn som du sier. Og da er det viktigste for oss at vi holde hodet over vannet. Yes, vi håper det. Lykke til. Takk for det.